Det er tid for en ny vlogg, og i dag er det rukket og blitt tirsdag, 12. mai. Klokka den er faktisk 8 på kvelden, så det er litt sånn rart å starte en vlogg så sent, men jeg har suttet med bachelorskriving fra klokka 9 i dag morges, og la det akkurat fra meg. Begynner endelig å se lyset og nærmer meg ferdig, eller i hvert fall sånn, med tanke på innhold. Hva er det du gjør? Bys! Ja, det har vært skole fra jeg sto opp, egentlig. Oi! Nå tenker vi oss faktisk en tur på hytta, og bare blir der i natt og i morgen. Det er litt deilig å skifte miljø, nå som jeg ikke kan gå på kaféer og bibliotek og sånne ting på grunn av korona. Det er i hvert fall unødvendig. Så det er det som er planen. Så da kan jeg sitte der og jobbe i morgen. Så jeg tenkte bare at jeg kunne ta dere med på det. Nå må jeg pakke litt. Det er ikke så veldig mye å pakke, men noe skal jeg i hvert fall ta med meg. Og så vet jeg ikke helt hva tid Sander kommer, for han er på et møte. Men vi satser på at han kommer snart, sånn at det ikke blir alt for sent. Skal vi pakke da, Havana? Are you ready? Nei, du skal ikke ta den. Nei, nei, nei. Jeg pakker alltid oppi min kjære reiseveske fra Nuno. Ingenting slår Nuno. Planen er egentlig bare å være der fra i dag til i morgen, men hvis vi bestemmer oss for å være en dag ekstra, så pakker jeg bare jobbklær i tillegg, for jeg skal på jobb på torsdag. Så har jeg det i hvert fall. Så noen nye rene klær til i morgen. Treningsklær. Og så tar jeg også med veska som jeg pleier å ta med meg på jobb, for der har jeg alltid sånn turklær og sånt. Noen sko. Sånt. Forresten, sjekk solsikkene mine. Altså, wow! Og så fra avstand, altså, ser du hvor store de er? Nå fikk jeg akkurat melding av Sander om at de enda holder på, og nå er klokka 7:45. Han må også kjøre hjem her til i nesten en halvtime, for at vi så skal kjøre tilbake i en halvtime. Så dette kan bli en sen kveld, men det får rett og slett bare gå. Jeg har skikkelig lyst til å se på hytta nå, og nå har jeg pakket, så nå er det ingen vei tilbake. Ok, jeg hadde egentlig tenkt til å dusje når jeg kom på hytta, men siden det nå blir litt sent, så gjorde jeg det bare her. Da sparer jeg både plass i bagasjen, i og med at jeg fikk skiftet til det andre settet med koseklær, og sparer tid på å dusje. Så ja, Havana, hun er ute en tur. Hun er blitt så sykt glad i nabokatten og naboen, så hun har fått sitt andre hjem der, nesten. Hun går der når hun skal ut, men det er veldig søtt da, at de har blitt såpass gode venner, hun og denne andre katten. Men Sander, han kom med øyeblikk, så jeg tenkte at vi kunne pakke maten. Hei! Hei! Det var ok, sånn at du ikke skal gå av igjen. Har du vært på besøk? Har du vært på besøk? Åh, hei! Hei! Åh, du lukter mat, har du fått mat? Forresten, jeg kjøpte meg nettopp et nytt sånn der, hva heter det? Nett fra Søsterne Grene i en sykt fin sånn lyselilla farge. De hadde jo en sånn mintfarge som jeg angrer på at jeg ikke kjøpte. Veldig fint. Så jeg tenkte jeg skulle pakke opp i det. Siden vi ikke skal være så mange dager, så er det liksom ikke vits å handle masse nytt når man likevel har her. Så det blir noen rundstykker. Håndverk går med et stykker fra Hatting. Og så tar jeg ord med siste rest av brødet vi har. Sånn at det ikke bare ligger der og mugler. Og jeg tar med matcha juice. Da må vi faktisk kjøre og kjøpe juice. Nå vet jeg ikke helt hva som er inne på hytta, om vi har smør der og sånt. Men jeg kan i hvert fall ta med smør. Just in case. Jeg har blitt veldig glad i dette fra Berit Nordstrand, som faktisk er vegan, plantebasert. Det er sykt godt. Grønnsakspostejen får bli med. Mayonnaise. Og så får Sander rett og slett pakket det han ønsker. Jeg har også fått
totalt dilla på bossa for. Var det gøy hos vennen din? Buret står klart. Havana hater å kjøre bil. Vi får henne så vidt inn i buret, noe som er veldig kjedelig. Det føles ikke bra å liksom tvinge henne inn i, men hun må jo bare lære seg det, sant vel? For det er ikke farlig. Det er ikke det. Nei. Får vi se hva tid han kommer? Jeg aner ikke. Klokka har nå blitt 9. Men det er fortsatt ingen vei tilbake. Hallo? Hallo? Lurepus. Lurepus. Hvem som kommer, pus? Yay! Vi er omsider kommet oss av gårde. Klokka den er 9:30. Sander og han sprang akkurat inn for å kjøpe litt jus. Men ja, vi er i hvert fall på vei. Cabin, dear cabin. Good morning. Klokka den er rundt 9. Vi våkna nettopp. Ute på en liten luftetur med Havana, så ser hun til å klatre i treet bak her nå. Det er nydelig vær, og det er sjukt digg. Koser du deg? Pause fra skrivinga, så nå skal vi en tur til sjøen. Ut på tur!
Sander han er og henter pizza, for vi har bestilt pizza i dag. Vi blir på hytta til i morgen. Så dere får bare henge med resten av dagen og se hva vi tar oss til. Nå er det plutselig en stund siden sist jeg snakket med dere. Det har altså rukket og blitt fredag, og klokka 6. Hvor denne dagen ble av, det vet jeg ikke. Men, og jeg fant ut at jeg glemte ut å avslutte videoen. Vi ble der til torsdags morgen. Vi kjørte hjem ganske tidlig før jeg skulle på jobb. Pys. Men glemte som sagt å avslutte vloggen, så det var det jeg tenkte at jeg skulle gjøre nå. Men før du velger å klikke deg ut av denne videoen, så skal jeg vise dere mitt nyeste innkjøp. Og det er fra Kaja. Jeg har hørt sykt mye bra om sminken fra Kaja, både fra Bianca herself og alle disse svenske influenserne, og spesielt Eveline Karlsen. Så er de klarte å influense meg til at jeg kjøpte meg disse to sprayene fra Kaja, That Extra Hydration og That Dewy Look, som er en glow setting spray og en moisturizing setting spray. Og jeg gleder meg sykt mye til å teste dem. Jeg har hørt så mye bra om dem. Og altså, se på dem. De er så sykt fine. Og så har jeg utkjøpt meg et av disse her populære ansiktspalettene. Jeg har kjøpt mitt i Sassy, fordi det skulle vist være bedre for deg som hadde litt lysere hud. Noe jeg har. Sykt fine farger, som dere kan se. Så jeg gleder meg ekstremt mye til å teste. Ja, jeg skulle egentlig bare komme her for å si over og ut, ha det og snakkes. Jeg håper dere får en superfin 17. mai, alle sammen, uansett hvordan den blir. Og så håper jeg som alltid at du har likt videoen min, og om du har det, så gjerne trykk på tommel opp. Og hvis du liker det jeg lager, så setter jeg utrolig stor pris på om du abonnerer og engasjerer deg i kommentarfeltet. Ha det!